Jesus gikk ut og tok vegen mot Oljeberget. Apostlene følgde han. De kom fram til staden der de sov om natta, og Jesus sa til apostlene, «Be om at de ikke må bli sette på prøve.» Og så gikk han et steinkast unna. Der knelte han og ba. Jesus sa, «Far, om du vil, så lat meg ikke lia, ta dette begeret ifra meg, men lat det bli som du vil, ikke som jeg vil.» En engel synte seg for Jesus og styrkte han. Han ble grepen av angst, og han ba enda mer inderlig. Svetten hans drøp ned på jorda. Svetten var som dråper av blod. Jesus taler ennå med apostlene. Da kom ei gruppe med menn. Han som heite Judas gikk føre. Han var en av de 12 apostlene. Judas kom bort til Jesus og ville helse han med et kyss. Men Jesus sa, «Judas, svik du menneskesånen med et kyss.» Så førte de Jesus til Pilatus. Han var den romerske guvernøren i Jerusalem, og Pilatus ville slippe Jesus fri. Men folket var sterkere. De ropa, «Krossfest! Krossfest, Jesus!» For tredje gang sa Pilatus til dem, «Hva gale har Jesus gjort? Hvorfor skal jeg dømme han til døden? Jeg ser ingen grunn til det. Soldatene kan piske han, og så slipper jeg han fri.» Men folket gav seg ikke. De skreik høyt. De kravde at Jesus skulle bli krossfest, og skrika deres vann. Pilatus sa fram dommen. Han følgde kravet deres og let Barabbas gå fri. Så ga han Jesus til soldatene, slik folket ville. Så tok de Jesus med seg. Han bar sjøl krossen sin, og gikk ut til den staden de kallet Hovedskallen, på hebraisk Golgata. Der krossfeste de han. De kom fram til staden de kaller Hovedskallen. Der spikra de Jesus og de 2 forbryterne fast til krossene. Den ene forbryteren hang på høyre sida av Jesus. Den andre hang på venstre sida. Jesus sa, «Far, tilgjev deg, for de veit ikke hva de gjør.» Soldatene kasta lodd om kleda til Jesus. Så delte de kleda mellom seg. Folket sto og så på. Det hang en tekst over Jesus på krossen, og der sto det skrive, «Dette er kongen over jødene.» Da Jesus fikk øye på mor si, og så at den læresveinen han hadde kjær stod atmed henne, sa han til mor si, «Kvinne, sjå, der er sønnen din.» Så sa han til læresveinen, «Det er mor di.» Fra den stunda tok læresveinen henne heim til seg. Jesus dør. Det var alt midt på dagen. Brått ble det mørkt over hele landet. Det var mørkt i 3 timer. Sola skein ikke. Og førehenget i tempelet rivna på midten. Jesus ropa høyt.
Far, jeg legger min ånd i dine hender. Med disse orda andet han ut.